Jeg heter Robin Pedersen, er 21 år og har gått rørfag på Sogn videregående skole. Nå har jeg gått 2 år i rørleggerlæra og skal ta svennebrevet i februar. Nå er jeg på et bad, og nå skal jeg putte forstillingskraner inn i veggboksene, så vi kan montere badekarsbatteriet. Jeg gikk i murefaget på Sogne videregående først. Broren min overtalte meg til å bli rørlegger, og jeg fant fort ut av at det var bedre lønnsmuligheter og bedre utviklingsmuligheter. Og en gang i fremtiden så har jeg tenkt å gå videre på teknikeren. Her har du en mikrobobbelutskiller. Du har en kulekram med filter, kulekram, strupeventil og en kulekram med filter. Vi trenger å uttrykke oss muntlig og skriftlig, fordi vi må dokumentere alt arbeid vi gjør. Og det gjelder både gjennom handyman og bilder og sjekklister. Sånn sett så trenger vi allmennfag i denne utdannelsen. Du trenger matematikk for å utføre beregninger. Du trenger engelsk for å kunne lese bruksanvisninger. Og blant annet så er det flere og flere på byggeplasser som ikke kan norsk. Og så har jeg en super arbeidsplass, og så er det sånn at du ser resultatene fortløpende. Jeg gleder meg kjempemye til å ta svenneprøven og komme meg videre.